Ja, vi får vente og se. Markus Hellner. Begge to jo født I 1986, like gamle. Slå gjennom I 2008 på hjemmebane. I verdenscup I Gjellivare, da Petter ble nummer tre. Og Petter han var allerede da godt I gang. Han vant jo dobbelt NM-gull I 2006 uten å komme seg til vinter-OL. Skal vi tro at det blir en kamp helt til de siste 100 meterne? Ja, det får vi se. Jeg tror at kanskje Petter litt redd for at Markus skal gå fra start. Petter måtte ha to uker ekstra på å fordøye VM-et sitt og har kommet litt sent I gang. Kjem fra, som Oddvar var inn på, rett fra Sognefjellet etter hard intervalløkt så sent som I dag tidlig. Men han slipper jo ikke en rygg frivillig, den mannen der. Han gjør ikke det. Det blir litt sånn merkelig svinger, men går det vi kaller for dobbeldans på langsiden her da. Hvordan synes du det ser ut? Det ser bra ut for begge to, synes jeg. Det litt sånn urytmisk, det svinggåing. Det tydelig at de ikke har øvd alt for mye på, men det skal de heller ikke gjøre da. Det snakkes om et revansjeoppgjør under DN-gallan I Stockholm I slutten av juli. Vi får se om det blir behov for et revansjeoppgjør, men her det altså helt likt ut på den andre oppløpssiden da. Petter Northug foran nå, og passerer to runder igjen. En meter foran Markus Hellner. Det en posisjon som han normalt ikke inntar når han har langrennsski på beina. Nei, da Petter sliten, og når Markus slipper den forbi, så bremser han. Nå det bare kosing her. Slik det ofte har vært I langrennsspor også. Petter har jo en utrolig lang merittliste. 9 verdenscupseire har han. Vant jo også da totalcupen I 2009, I tillegg til mange VM-gull og et par OL-gull. To meget meriterte idrettsutøvere dette. Sikkert artig for Usain Bolt å titte på. Sitter kanskje under tribunen og ser nå. Ja, da han har den han monitorer på. Hele veien rundt. 3.03 passerer litt de 1200 meter på. Ja, det høyst moderat fart da. Vi har spekulert litt om det går fortere å springe enn å gå på rulleski. Men med den farten han har lagt opp til I dag, så går det atskillig fortere med piggsko enn med rulleski. Ja, vi kan jo bare minne om at verdensrekorden til Helse med Hirsham El Gros, den på 3.43. Her Petter Northug forbi Markus Hellner, som ikke har tenkt å gi seg nede I svingen. Det 200 meter igjen I denne duellen, og Markus I ytterspor. Petter staker energisk og holder Markus Hellner bak seg ut. Det 100 meter igjen. Det kan gå mot en ny seier til Petter Northug. Det har vært mange av de, for Markus Hellner greier ikke å svare. Og Petter Northug vinner på 3, på 4 blank. 4.07. Og en ny triumf midt I en hard treningsperiode for Petter Northug. Jeg vil aldri tape en duell frivillig, og da går det sånn som det gjorde et taktisk klokt valg på bortre langsiden. Og kom så opp I teten der og gjennom svingen og inn til mål, så hadde Petter full kontroll. Ja, betyr det noe sånn rent mentalt etter å ha vunnet denne konkurransen også? Det betyr alltid noe å slå svensker.